Erik. Ja? Det er lenge siden vi har kommet med en ny ordentlig film. Ja, det er lenge siden. Så jeg tenkte vi kanskje skulle lage en påskespesialfilm. Har du noen ideer? Er det påske, hei og hå? Alle sammen drar på hytta nå. Men påsken er ikke bare bra å ha, for da hører fart deg på gammel å ha. Selv om vi maler med påskegult, betyr ikke det at vi har det kult, nei. Oslo ligger langt, langt, langt fra Asker. Derfor maler jeg brune masker. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Ja, påsken, den er gul. Yeah. Mange går på ski og drikker Dr. Pepper. De drikker den gjennom sine lepper. Og ikke tro at vi kjøper noe dop. Vi kjøper gjerne heller masse snop. Ser du mange rare egg i hagen? Vet du at det var påskeharen plass? Men nå må alle sammen synge med, for nå kommer det kule refrenget. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Ja, påsken, den er gul. Yeah. Hvis du skal ha med en sjokolade, er det ikke tvil om hva du skal ha med. Du skal ha med Kvikk Lunsj til byen. Nei, nei, vi skal ikke til Stryn. Har du hørt om påskekrim? Det egner seg til de som heter Kim. Nei, mange som snakker ikke om bikkja di. Jeg vil bare lage et kvadrat med pi. Ja. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Den er så gul. Påsken, den er så gul. Påsken, den er gul. Påsken, den er gul. Påsken, den er gul. Påsken, den er gul. Den er gul. Den er gul. Den er gul. Erik? Du har ikke snakket i over 2 minutter. Er det noe gærent med det? Nei, jeg har ikke noen ideer, jeg. Det blir nok ikke noe påskespesial i år. Dessverre.